Ja, da er vi tilbake til det eksempelet med brillene. Nå skal vi se på hva som skjer hvis prisen skal reduseres med 6 %. Vekstfaktor ved reduksjon. Det betyr at prisen på brillene skal ikke øke, den skal senkes. Med 6 %. Skal vi se om jeg får ordna litt på den. Sånn. Prisen på brillene skal senkes med 6 %. Hva blir da den nye prisen hvis brillene koster 120 kroner? Da må jeg inn og gjøre noen forandringer her. Da skal det ikke være økning, men reduksjon på 6 %. Og da blir det en endring her òg. Da blir det 1 minus prosenten delt på 100. Og da må jeg korrigere svaret mitt her. Bare ta det kjapt på kalkulatoren. Da fikk jeg 112. Nei, det gjorde ikke på vekstfaktoren. På vekstfaktoren blir det selvfølgelig 0,94. Så er spørsmålet. Gjelder den formelen her fortsatt? Ny pris eller gammel pris ganger vekstfaktor? Og svaret er at ja, det gjør den. Eneste forskjellen er at nå er vekstfaktoren mindre enn 1. Og det betyr at når jeg ganger 120 med noe som er mindre enn 1, så blir svaret litt mindre. Og det blir er altså 112 skulle det bli. 112,80 kroner. Så det blir det altså hvis prisen på brillene blir redusert med 6 %. Merk at i begge tilfeller så ganger oss den gamle prisen med vekstfaktor.